Hva er et kompetansesenter, og hvordan kan vi gjøre en forskjell? Nasjonalt senter for erfaringskompetanse innen psykisk helse holder til på Frogner i Skien. I denne filmen får du vite hva vi holder på med, og litt om oss som jobber her. Hei, velkommen til oss. Jeg heter Hilde Hem og har vært daglig leder i kompetansesenteret i 7 år. Og vår viktigste oppgave er å oppdage og fremme den kunnskap som kommer fra brukere og pårørende. Uten å underkjenne betydningen av fagkunnskap og profesjonelt skjønn, er jeg overbevist om at pasientens stilling fortsatt må styrkes. Det skjer mye godt psykisk helsearbeid, men vi kan bli bedre til å lytte til den kunnskap som kommer fra erfaring. Og medvirkning handler om å få være hovedperson i eget liv. Og vi har tro på det potensialet som ligger i den enkeltes livskunnskap, i et familie- og nettverksperspektiv. Så vi jakter kontinuerlig på ny kunnskap. Velkommen inn til å bli bedre kjent med hvem vi er og hva vi jobber med. Hei, jeg heter Eva-Marit Svensen og er seniorrådgiver her ved senteret. Og jeg er den eneste som har vært tilsett her siden vi startet i 2006. Da begynte vi med som et 3-årig prosjekt, der vi skulle styrke brukerrørsla gjennom å utvikle opplæringspakker, bygge nettverk og utvikle en kunnskapsbase som var basert på brukerne og pårørende sine erfaringer. Vi skulle også forbedre tjenestene, og det skulle vi gjøre gjennom å utvikle ulike praksisprosjekt, sånn som vekst- og mestringsgruppe som jeg ble tilsatt for å være prosjektleder for. I dag er rollen med å være med på å se til at vi på best mulig måte kan ivareta bruker- og pårørende perspektivet i ulike sammenhenger og initiere kunnskapsutvikling. Men hovedfokuset mitt er vel først og fremst å være nettverksaktør og se til at vi kan skape gode arenaer der fag og erfaring kan møtes. Det betyr selvsagt en del reising, ikke minst til Oslo. Men vi har mange gode samarbeidsaktører over hele landet. Og ikke minst vil jeg nevne alle disse som er tilsett som erfaringskonsulenter og medarbeidere med brukererfaring i tjenestene, som har viktig kunnskap om hvordan det er å møte psykiske helsetjenestene i Norge, og ikke minst hvordan det er å ha de ulike lidingene. Jeg føler meg veldig privilegiert som har Nasjonalt senter for erfaringskompetanse som min arbeidsplass, og kan få lov å være med å utvikle denne viktige bruker- og pårørende kunnskapen. Min visjon er et psykisk helsefelt som er levende, kreativt, og der de som er tilsette har selv møtt og tørr å møte de vanskelige og sårbare sidene i seg selv, og kan være åpne for å møte hvert enkelt individ som det unike personen som den er. Og etter 40 år som ansatt i helse- og sosialtjenestene i Norge, så har jeg kommet til at det er det enkle og det nære som er det viktigste. Det å bli sett, hørt og respektert, og føle at den hører til i en sammenheng, er helt grunnleggende for å vekse som et menneske og som medmenneske. Og det gjelder både de som arbeider i tjenestene, så vel som for de som trenger tjenestene. Hei, jeg heter Tone Larsen Hol, og jeg jobber her som seniorrådgiver. Og det er en allsidig jobb. Jeg er involvert i de fleste aktivitetene som senteret har, i forhold til å samle, systematisere og sammenstille og formidle pårørende og brukeres erfaringskunnskap. Altså de erfaringene de har fra møte med rus og psykisk lidelse og helsetjenestene.
Det innebærer nærmere bestemt at jeg prøver å holde meg orientert på forskning og holde kontakt med ulike miljøer. Det mange aktører på det feltet her. Det alt fra selvfølgelig bruker og pårørende enkeltvis og i organisasjonene, brukerstyrte sentre, fagmiljøer, forskningsmiljøer. Og så prøver jeg å formidle den kunnskapen igjen da, ut på nettsidene og gjennom publikasjoner og så videre. Akkurat nå så sitter jeg og registrerer påmeldinger til et sånt arbeidsmøte vi skal ha i forbindelse med toppmøte 2017. Et toppmøte er en av de større arrangementene senteret står for. Og i 2017 skal temaet være på pårørende og familiene til de som har behov for tjenester. Toppmøtet er en møteplass hvor vi prøver å få erfaringskompetansen og fagkunnskapen samlet, og at man gjennom presentasjoner og dialog kommer fram til ny kunnskap. Denne kunnskapen bringer vi videre igjen til Helse- og omsorgsdepartementet. Hei, jeg heter Thomas Øverbø, er medieansvarlig på senteret. Jeg jobber mye med medieutvikling, sosiale medier, nettutvikling, foto og film. Ved siden av meg sitter Astrid. Hei, Astrid. Hei. Jeg heter da Astrid Borchgrevink-Lund. Jeg er kommunikasjonsansvarlig. Jeg er i utgangspunktet journalist, både fra Avis og NRK. Det jeg jobber med på senteret er da nyheter, reportasjer, film, publikasjoner, paneldebatter og ja, arrangementer. Og det jobber Thomas og jeg veldig mye med sammen. Ja, vi har jo hatt noen paneldebatter og noen toppmøter, og vi prøver å streame live og være oppdatert på sosiale medier når det skjer. Ja, og så er det det å gjøre vanskelig stoff lett tilgjengelig. Så min oppgave er da også å få interessant stoff om psykisk helse fram til brukere, pårørende og fagfolk. Ja, og som dere ser, så sitter vi i en bil. Det er fordi vi er mye på farta. Så nå skal vi vel ut på oppdraget, Astrid? Yes, det skal vi. Vi ses fast! Hei, jeg heter Eskil Kjeldal. Her på senteret så er jeg bibliotekar. Det betyr at jeg kjøper inn bøker, registrerer nye bøker, låner ut bøker, fører statistikk over disse bøkene som vi har her i biblioteket vårt. Det er ikke mange, men vi har mye litteratur samlet på det som vi spesielt skal jobbe med, og det er bruker- og pårørende kunnskap. I tillegg til det så er jeg seniorrådgiver. Det betyr at jeg er knyttet opp til prosesser hvor vi sammenstiller og trekker ut kunnskap og kanskje skriver noen publikasjoner, sånn at det vi sitter på kan komme ut i et forståelig og allment tilgjengelig språk. Vi gir også ut en del publikasjoner, og hvis du blir med meg, så skal du få se noen av de vi har gitt ut opp gjennom årene. I fjor arrangerte vi et toppmøte. I forbindelse med det så var det en del tekster som ble produsert, og de har vi samlet i et magasin som heter Veien videre. Av og til er vi også involvert i ulike rapporter og forskningsoppgaver, og i fjor fikk vi også lagd denne rapporten om opplærings- og veiledningsbehovet hos erfaringskonsulenter. Nytt av i år er denne håndboka for virksomheter som ønsker å ansette personer med egen erfaring innen psykisk helse- og rusfeltet. Den er en generell oppsummering om hva de ulike helseforetakene eller andre ansettelsesorganer må tenke på når de skal ansette brukere i stillinger. I vårt arbeid så kommer vi også inn på temaer der brukere og pårørende har mye å si, og et av disse temaene er tvang.
Disse to heftene fikk vi laget etter et samarbeid hvor alternativer til tvang sto i høysettet. Det er todelt. Alternativer til tvang sett fra et fag- og forskningsperspektiv, og alternativer til tvang sett fra et bruker- og fagperspektiv. Da håper jeg du har blitt litt bedre kjent med oss. Følg oss gjerne på internett og sosiale medier, og så møtes vi på ulike arenaer i tiden fremover.